Fjerne han fra scenen da. Kanskje det er litt lurt. Ikke ha han på. Altså, det er noen danser og vinker til disse små barna oppe på scenen da. Ja.
han ikke er noe skremmende, han bare ned til oss. Må du sette litt ned til oss, eller? Det var til fint. Tre stykk. Sitt på oss.